Vi har valgt å dele opp i en VG2-bok og en VG3-bok, og hovedårsaken at det så fantastisk mye å ta av. Vi ønsker også at folk skal ha valgfrihet når man lager årsplaner. Valgfrihet som da gir seg uttrykk også i at både VG2 og VG3-boka har rundt 30 temaer. Ikke fordi man skal gå gjennom alle de 30 temaene, altså 30 temaer i første året og 30 temaer i andre året, men rett og slett fordi at man kan selv som lærer velge innganger. Det skal vi komme tilbake til i en annen video. Akkurat her så tenkte jeg å gi en liten sniktitt på arbeidet vårt med VG3-boka. Den skrives jo nå på vårparten 2021. Den vil gå til testing med lærere i august 2021, og så vil den da trykkes på vårparten 2022, så den vil jo da ha en ganske lang produksjonsprosess. Men vi er allerede ganske godt i gang med skrivingen, så jeg tenkte jeg bare skulle gå gjennom foreløpig temaoversikt. Tema 31, altså vi begynner jo da der hvor VG2-boka slutter, så da har vi valgt å kalle første tema i VG3-boka for tema 31. Industrialiseringens velsignelse og forbannelse, ganske gjenkjennbart i forhold til de forrige VG3-bøkenes startsted, nemlig industrielle revolusjonen i England. Vi har da valgt å se på dette fra flere vinkler, selvfølgelig hvorfor startet det i England og ikke andre steder, men vi ser også da på hva som skjer i dagens Kina. Hunan for eksempel, som verdens mest forurensede by. Den kinesiske byen Hunan, som i middelalderen hadde verdens største stålsmelteverk, og som lenge lå brakk, men som da fra 60-70-tallet av har gjort at da Kina har blitt den nye motoren i verdensøkonomien på mange måter, har blitt verdens fabrikk. Forbannelser og velsignelser rundt industrialiseringen, det er jo mye å si om industrialisering. Tema 32, tar vi for oss det britiske imperiet. Det har jo innflytelse den dag i dag, og faktum er at mye av maktpolitikken på 1700-, 1800- og 1900-tallet er jo med basis i imperiets makt, så det er tema der. Tema 33 dreier seg om det norske næringslivet, hva vi har levd av gjennom alle tider, hvordan vi har levd fra jeger og sanker og via jordbrukssamfunn og via industrisamfunnet og dagens tjenestesamfunn. Så er det tema 34, det er det norske arbeidslivet, hvordan det har vært på norske arbeidsplasser, men da med start på 1800-tallet, hvor dette ble prekært, akutt. Fyrstikkjentenes streik inn i 1889, for eksempel, mot forhold på arbeidsplassen, som førte til at jentene kunne miste, måtte operere vekk kjever og slike ting, frem til 8-timersdagen, som kom i 1919, som vi har levd godt på. Og kanskje også noen pek fremover, hva kan være neste skritt. Tema 35 dreier seg om veien til velferdsstaten, velferdssamfunnet Norge, hva var før det, hvordan løste man fattigdomsproblemet, og samtidig også med en titt på at det ikke nødvendigvis er en sammenheng mellom utvikling av en rik stat og et velferdssamfunn, men da med en titt på USA, konsekvensen av det som skjer da når man ikke har en velferdsstat. Tema 36, alle de titlene som ikke er ferdigskrevet har da versaler som overskrift. Jeg trenger ikke å si noe om alle, det skal være en kort video også. Vi kan se på tema 41, hvorfor handler historien hovedsakelig om menn? Det er jo da en tematisering av historie som fag i seg selv, kanskje. Det er en del feministiske perspektiver gjennom hele. Vi er jo fire forfattere som skriver nå VG3-boka, så man må jo sørge for litt forskjellige perspektiver. Hashtag til høye er litt, hva skal vi si, opptatt av å få fram. Litt uvanlig tema i en historiebok, dreier seg da om kjærlighetens vilkår. Sex utenfor ekteskap og alt det der gjennom middelalderen, men samtidig også grunnen til titelen på kapitlet er jo da at Herzberg var vår første åpent homofile statsråd. Det ble han utpresset for frem til i dag, da, hvor vi i hvert fall i skrivende stund har en statsråd som åpent står frem som homofil uten at det blir noe issue av noe som helst slag. Hva er det som har skjedd i mellomtiden, både rettighetsmessig og holdningsmessig? Lars Faen og det norske valeventyret, Norges største valgskytter. Hvordan har det seg at du aldri har hørt om Norges største valgskytter? Kan det ha noen klima- og naturforvaltningsperspektiver? Men samtidig også, hvordan kan en heltehistorie også bli en kjeltringhistorie? Det synes jeg er et veldig spennende tema å ta for seg, også rent historiefaglig. Ekstremisme. Der har vi ikke bare fokus på nazisme, kommunisme og så videre, men vi trekker også linjene fram til islamisme, for eksempel. Kan det sammenlignes? Det sies jo da at islamister ligner mer på hverandre enn på
håper å si oss andre moderate i, og kan det da påstås at det oppstår gittes historiske situasjoner. Vi må selvfølgelig også bringe inn utøya-terroristen i den sammenhengen der. Vi har noen øyeblikksbilder, sånn som 1914, skjebneåret 1914, skjebneåret 1945, 1961, og vi ser også på 1989. Det er også en del av denne temapakken, at vi prøver å stoppe opp og se på noen globale øyeblikk, og hva det har betydd der og da, og hva det har kommet til å bety siden. Vi ser på demokratiets framtid, og vi kommer også da til å ha et kapittel om menneskets forhold til naturen. Så alt og mer til kommer da senere.